Ja. Universitetet i Oslo. Norges eldste og høyest rangerte universitet. I over 200 år har denne plassen utdannet folk som alle har hatt høye mål og store ambisjoner om å lykkes her i livet. Selv så fikk jeg aldri fullført noe studie. Jeg droppet ut og fikk meg heller en jobb i det såkalt synkende skipet mediebransjen. Så det er nok ikke akkurat jeg som skal stå i front og dra landet videre, men nettopp disse folka. Så hvem er de? Hvordan ser egentlig morgendagens Norge ut? Hva skal folk bli? Ja, hva heter du? Benjamin. Benjamin, hva er det Benjamin? Og Benjamin, hva studerer du? Historie. Historie? Mm. Så da, hva skal du gjøre? Hva skal du bli når du blir stor da? Ja, det er et godt spørsmål. Det er litt varierende. Vet du ikke hva du skal bli? Nei, det er, altså, historie er veldig åpen linje, så det kan bli alt egentlig. Hva skal du bli for noe? Hva jeg skal bli? Nei, det er jo et veldig vanskelig spørsmål da. Jeg er jo et menneske på en måte. Ja. Men... Hvem er jeg sammen da? Christian. Christian. Og hva er det du studerer, Christian? En master i Nord-Amerika-studier. En master i Nord-Amerika-studier? Ja. Oi, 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 oi. Og du er nå, er det siste år, eller? Ja, det er det. Ok, så hva er det du skal gjøre med denne utdannelsen? Hva skal du bli? Har ingen aning. du aner ikke? Nei, jeg aner ingenting. Jeg får vel sikkert en jobb. 5 år der, altså. Jeg er nok en smule uheldig med mine første intervjuobjekter, men det må da vel være mulig å finne noen som vet hva de skal bli. Vet dere hva det skal bli? Nei, vi er veldig spente da. Vel, Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Akke peiling. Jeg er veldig usikker. Det er litt vanskelig da. Er jo alltid usikker. Dette var jo ikke lett. Men heldigvis så møtte jeg på en kar. Og han visste nesten hva han skulle bli. Robin, hva er det du studerer for egentlig? Nå? Astronomi. Hva skal du bli når du blir stor? Tolk, tror jeg. Tegnspråktolk. Du studerer astronomi, men skal bli tolk? Ja. Ja. Du studerer? Filosofi. Hva skal du bli når du blir stor? Filosof. Den er grei.